Velkommen til leksjon 3. Vi skal nå oppsummere de fire første potensreglene, og så skal vi se på noen nye. De er egentlig ikke helt nye, vi bruker egentlig varianter av de gamle. Den første regelen for potensregning som vi lærte oss, det var at hvis vi hadde en potens med grunntall, grunntall A, opphøyd i en eksponent M, og vi ganget det med en annen potens, husk at vi må ha det samme grunntallet, med en annen eksponent N, så kan vi skrive dette som det felles grunntallet, M pluss N. Altså vi beholder grunntallet og legger eksponentene sammen. Den andre regelen vi lærte var hvis vi hadde en potens A opphøyd i et tall M, delt på A opphøyd i N, så skriver vi dette som grunntallet A, eksponenten i telleren, minus eksponenten i nevneren. Den tredje regelen vi lærte oss, var hvis vi hadde en potens med grunntall A, og den hadde en eksponent, for eksempel minus n, så kan vi skrive den som 1 over den samme potensen, men nå eksponenten med byttet fortegn. Altså, her er det minus n, her er det n. Så vi trekker potensen under brøkstreken med 1 over, og bytter fortegn på eksponenten. Og den fjerde regelen vi lærte oss, det var hvis vi har et grunntall og opphøyer det i null, så blir alltid resultatet 1. La oss se på noen eksempler og se om vi kan komme fram til noen nye regler. La oss tenke oss at vi har to ganget med 3, opphøyd i 4. Hvis vi da følger de vanlige reglene, så vet vi at alt inne i parentesen her skal ganges med seg selv 4 ganger. Da får vi 2 ganger 3, og så skal dette ganges med 2 ganger 3 enda en gang, og enda en gang, og den siste gangen, 2 ganget med 3. La oss stokke litt om på tallet. Da ser vi at vi har 1, 2, 3, 4 totall. Vi kan godt sette de først. 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Og så kan vi ta 3-tallet. De er også 4. 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Hvis vi ser nå, så er dette 2 ganget med seg selv 4 ganger, altså grunntall 2 opphøyd i 4. Og dette her er 3 ganget med seg selv 4 ganger, altså grunntall 3 opphøyd i 4. Det betyr at alt inne i parentesen kan vi stokke om slik at vi får hver enkelt faktor med samme eksponenten som står på utsiden. La oss ta et nytt eksempel. Hvis vi har en brøk, altså 2 delt på 3, i en parentes, og hele alt inne i denne parentesen skal opphøyes i 4. Altså, alt inne i parentesen skal ganges med seg selv 4 ganger. Da får vi 2 delt på 3, ganget med 2 delt på 3, ganget med 2 delt på 3, ganget med 2 delt på 3.
Og dette, hvis vi setter på fellesspråket, så kan vi gange telle med teller og nevne med nevner. Da får vi 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 over brøkstreken, altså i telleren. Under brøkstreken så har vi 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Og med de reglene vi etter hvert kan godt nå, så ser vi at dette er 2 i fjerde. Og dette, i nevneren så har vi 3 i fjerde. Så her får vi da, hvis vi har en brøk inni en parentes med en eksponent, altså en potens på den formen her, så kan vi skrive om til at telleren får eksponenten 4 og nevneren får eksponenten 4. Og her får begge faktorene inni parentesen den samme eksponenten som står på utsiden. Det siste eksempelet i denne filmen, da skal vi se hva skjer hvis vi har en potens, for eksempel 2 i tredje. Og så skal vi opphøye den her i 2 igjen, altså en potens opphøyd i enda en potens. La oss skrive det ut. Alt inne i parentesen skal ganges med seg selv, antall ganger som eksponenten sier. Den ytterste. Så dette blir 2 i tredje ganget 2 i tredje. Og nå er vi tilbake til noe som er kjent, og vi kan gange ut den første potensen. Den er 2 ganger 2 ganger 2. Og den andre potensen er 2 ganger 2 ganger 2. Og da ser vi har det samme tallet ganget med seg selv mange ganger. Og vi kan skrive 2. Hvor mange ganger ganges det med seg selv? Jo, ganges med seg selv 6 ganger. Og her ser vi at resultatet her, 2 i sjette, det er det samme som hvis vi beholder grunntallet, 2, og ganger eksponentene med hverandre. Så da har vi noen flere regler her til slutt. 5. Hvis vi har en potens som ser ut som ett tall ganget med et annet tall, a ganget med b, opphøyd i en eksponent n, så kan det skrives som a i n-te ganget med b i n-te. Det er det første eksempelet. Den neste regelen, hvis vi har en brøk hvor vi har ett tall delt på et annet tall opphøyd i n-te, så kan vi skrive det som telleren med eksponent delt på nevneren med den samme eksponenten. Og den siste regelen vi skal lære foreløpig er, hvis vi har en potens a i n-te opphøyd i en ny eksponent m, altså a i n-te opphøyd i m, så er det det samme som å ta grunntallet i den innerste potensen, og så tar vi eksponentene og ganger med hverandre. Nå har vi lært 7 regler. Noen av de er egentlig varianter av hverandre, og alle disse kan kombineres som man ønsker. Og nå har vi et godt utgangspunkt for å løse ganske mange oppgaver.